Å, hei. Du, jeg har ikke noen småpenger på meg. Men bare stikk rundt og gjør noen veksler. Ja, ja. Ikke noen overraskelser nå? Nei. Nei. Veslemøy! Jeg så det tomme parkometret på 50 meters avstand. Hva er det du venter på da? En psykolog? Nei, han skulle bare rundt gjøre noe veksle til småpenger. Gikk du på det gamle trikset der? Gunn, jeg lovet å vente. Han kommer straks. Hvordan vet du det? Han så så ærlig ut. For alt vi vet så er han rundt et hjørne nå og raner en kiosk. Er det slike mennesker du forsvarer? Nei, men jeg lovte. Ingen har vondt av et gebyr. Det vil lære ham ikke å love ting han ikke har tenkt til å holde. Kom igjen. Helt sant. Altså, da jeg var i syvende måned med Siv, så sa Freddy at han skulle ut og kjøpe sigaretter, og borte var han. Ja, de har skylda for mye elendighet. Mannfolka, ja. Nei, sigarettene.